Har du noen gang kommet hjem fra jobb, satt deg ned og bare kjent at du ikke bare er sliten, men du er helt tom for energi? Ikke nødvendigvis sånn fysisk, men som om det er noe i deg som rett og slett bare ikke fikk være med i arbeidsdagen. Som om du har brukt tid, som om du har brukt krefter, men du har ikke helt fått brukt deg selv på den måten du egentlig ønsker. For det snakkes mye om stress, og det snakkes mye om utbrenthet i arbeidslivet, og da særlig fra den vinklingen om at vi har for mye å gjøre. At vi presser oss helt til vi til slutt bare møter veggen. Og ja, det er ett perspektiv. Det kan definitivt være sant, særlig for noen yrkesgrupper, og kanskje også særlig i perioder for de fleste av oss. Men når vi begynner å kjenne på det her over lang tid, så kan det også være noen andre ting som er med og spiller inn. For det finnes en annen form for slitenhet, som vi ikke snakker nok om, og den handler ikke først og fremst om at vi har for mye å gjøre, eller at det handler om arbeidsmengde, men det handler mer om mening, og ikke minst da mangel på mening i arbeidslivet. Så den handler ikke om at du gjør for mye, men at du gjør for mye av det som ikke betyr noe for deg. Og da blir spørsmålet, er du egentlig sliten av arbeidsmengden, eller er du sliten av å ikke kjenne på mening i arbeidslivet, i jobben din? Og her vil jeg si noe viktig. For hvis du går rundt og du kjenner på stress, og du vet ikke helt hva du skal gjøre med det, så er du virkelig ikke alene om det. Det er mange som går rundt og kjenner på ulike former for stress, både i arbeidslivet og i livet utenfor. Og stress er jo sånn at det setter seg jo i kroppen, og nå snakker jeg om stress over lengre tid, det som fort kan bli kronisk stress. Det setter seg i kroppen, og du går fort rundt med en sånn konstant uro eller spenning, eller du kjenner at du bare har en sånn tretthet i kroppen, rett og slett. Og det er fullt mulig, du går på jobb, og du fungerer, og du møter opp, og du presterer, og kanskje du pusher deg selv. Og mange er utrolig flinke til nettopp det. Egentlig så er vi alt for flinke til det. Det å prestere selv om kroppen egentlig har sagt stopp for lenge siden. Det er litt sånn at det er rødt lys, men du kjører på. Kroppen, den tåler det en stund, og hodet tåler det en stund, men det er her og det er forskjell på akutt stress og kronisk stress. For stress er en helt normal og vanlig respons. Det er ikke en sånn folkesykdom, det er fort det det blir snakket om at stress er noe du må unngå, og du må kvitte deg med stress litt sånn nesten en gang for alle. Bad news, det kan vi ikke, men du, det å kjenne på stress, det er ikke alltid bad news heller. Stress, positivt stress, gjerne kalt eustress, er noe som får oss til å prestere når vi trenger det. Og så er det det at akutt stress, det er også sånne ting som kan hjelpe oss i øyeblikket, in the moment. Og hele poenget her er at det er ikke noe gærent med deg om du går rundt og kjenner deg litt stresset. Men det betyr ikke at det ikke er utfordrende å gå og kjenne på stress over lang tid, for det er der problemene kan oppstå. Men stress er en respons på det vi opplever som en trussel eller som en utfordring. Men problemet er som sagt at det kan bli skadelig for oss når det blir langvarig. Og over tid så kan det også føre til utbrenthet. Men hva er det egentlig som ligger bak? Det er det denne episoden her handler om, fordi det snakkes så ofte og så høyt om arbeidsmengde at vi har for mye å gjøre, og ja, det er en del av sannheten, det er et perspektiv på det, men det handler ikke bare nødvendigvis om at du har for mye å gjøre, og kanskje en del av deg vet det allerede.
For du kjenner kanskje et eller annet sted inni deg at det her ikke bare handler om arbeidsmengde, hvis du går rundt og kjenner på stress i arbeidshverdagen. Og i arbeidspsykologisk forskning så snakkes det også ofte om det å øke ressurser eller redusere krav i forbindelse med det her med å takle stress i arbeidslivet. Men når det da ikke alltid er roten til problemet, enten å øke våre personlige ressurser eller å redusere kravene på jobben, så kan det være et symptom på noe mer grunnleggende. Den mangelen på mening. Og bore-out som fenomen er jo et eksempel på det her. Et veldig klokkeklart eksempel på det, fordi bore-out, det handler om at vi kjeder oss så på jobben. Det er ikke nok utfordringer, du kjenner ikke på vekst, eller du kjenner ikke på utvikling, kanskje det ikke er nok variasjon. Vi kjeder oss så på jobben at vi blir utbrente av å kjede oss. Det er jo det stikk motsatte av å ha for mye å gjøre. Og det her er en viktig utfordring som må møtes av arbeidsgivere og av ledere. Så det er jo ikke bare en utfordring for den som går rundt og kjenner på det stresset. Vi har alle et felles ansvar for det. Og en ting som er viktig med at det ikke bare handler om arbeidsmengde, det stresset som vi kjenner på i arbeidslivet, i mange tilfeller, det er jo nettopp det. Det er ikke noe gærent med deg. Det er ikke det at du mangler masse ressurser, eller du ikke takler kravene. Det er ikke fordi du ikke er god nok. Det er ikke fordi du ikke klarer jobben. Og det er ikke fordi du må bli sterkere fordi du er svak. Det handler om noe mye dypere enn som så. Fordi bare tenk på det her. Du tåler antageligvis mye mer belastning enn det du tenker over, når det du gjør betyr noe, når det gir deg noe dypere. Bare tenk på hva du mest sannsynlig allerede har stått i løpet av livet. Kanskje noen av dere som lytter, dere har oppdratt barn. Kanskje du har håndtert logistikk som bare virker umulig for mange andre når du begynner å forklare på det. Kjøring og henting i barnehage, skole, fritidsaktiviteter. Du skal leve ditt eget liv så godt du kan. Kanskje du har vært der for familie, venner, i sykdom, hjulpet folk rundt deg som betyr noe for deg. Kanskje du har stått i noen vanskelige perioder, og du har likevel fungert. Vi mennesker tåler utrolig mye. Og vi kan kjøre på veldig lenge. Men du, hvis du kjenner deg tom, hvis du kjenner deg tappet for energi og litt lost, og at du ikke får helt hodet over vannet, og at du bare jobber med brandslukking, som mange snakker på, så kan det jo være at det ikke bare handler om å ha for mye å gjøre, men at det rett og slett bare er for mye av det som ikke betyr nok for deg. Og her er et sånn lite konkret spørsmål som kanskje kan være en liten sånn North Star i det her. For hvis du eller noen du kjenner har for mye å gjøre, gleder du deg til det du skal gjøre, eller føles det bare som om det er noe du bare må få unna? Er det noe du ser fram til å starte på, og fordype deg i, og fullføre, og ikke minst være stolt av når det er gjort? Eller er det mer bare en sånn følelse av plikt? Og her kan det være litt sånn ulike deler av jobben. Fordi i så fall tenk litt sånn, hvilke deler av jobben trigger de ulike tingene her? Og jo større klarhet du kan få i det, hvilke deler av jobben er det jeg synes er inspirerende, som faktisk gir meg noe, og så har jeg den delen her som bare ikke fungerer for meg i det hele tatt, jo enklere er det også å kunne ta det opp, kommunisere med leder, sånn at situasjonen din blir bedre der du er. Fordi det kan jo fort være sånn at jeg liker egentlig 80% av jobben min, men disse 20% her som jeg er nødt til å stå i dag ut og dag inn på ukentlig basis, de bare tapper meg for energi, og det er det som gjør at jeg trives ikke i jobben her lenger, og at jeg vurderer å gå videre. Og det å kunne få en klarhet i det, og kunne kommunisere det med leder, med arbeidsgiver, det er win-win for begge parter.
Og her et viktig poeng, for jeg snakket med en person som sa at jeg skjønner egentlig ikke hvorfor jeg føler meg så sliten, fordi jeg føler jo heller ikke at jeg gjør så veldig mye på jobb. Men så begynte hun å beskrive hva hun faktisk gjorde i arbeidshverdagen sin. Og hun sa at jeg sitter i møter nesten hele dagen. Det er sånn møte etter møte. Og det er sånn at de har booket sånn ifra time til time, så det er ikke engang sånn 5 minutter til å gå på toalettet en gang mellom møtene. Så det er sånn du løper fra et møte til et annet møte. Og hva tror du skjer de 10 siste minuttene i det møtet du allerede er i? I hodet så er du allerede på toalettet, og du er på vei til det andre møtet. Så det er også en sånn bønn til arbeidslivet. Det er sånn å begynne å booke litt sånn buffer time mellom møter for de det gjelder som er mye i møter i hvert fall. Men som vi nå sa, det er at jeg skjønner egentlig ikke alltid helt poenget, fordi alle sitter bare med hodet ned i PC-en sin og jobber med sine egne ting uansett i møtene. For det er jo fort sånn det blir. Du føler at du får ikke gjort jobben din, så det du gjør da, du sitter og snikjobber i møtet på PC-en din, og til slutt så sitter alle og gjør det sammen i et rom, når dere egentlig skal ha et møte om noe annet. Så hun følte jo veldig på det at hun fikk egentlig aldri gjort jobben sin mens hun var på jobb, at hun bare måtte ta det igjen senere, på ettermiddagen og kvelden noen ganger. Og så gikk hun hjem sånn hver dag med den følelsen av å ikke ha fått gjort noe ordentlig. Men bare det å ha vært ekstremt opptatt hele dagen. Og det er en sånn tung form for slitenhet. Og det handler ikke om at hun jobbet kjempehardt eller egentlig hadde for mye å gjøre i utgangspunktet, men rett og slett fordi energien hennes bare gikk til noe som ikke opplevdes viktig i det hele tatt. Å bare sitte i møter og bare waste time. Og ikke minst den der følelsen av en sånn håpløshet over å ikke få gjort den egentlige jobben som du egentlig skal gjøre. Og kanskje du som lytter, kanskje kjenner du deg igjen i den følelsen av å være travel på jobb, uten at du i det hele tatt føler du kommer noe nærmere, eller noe videre, dit du egentlig skulle ønske at du kom. For det er mange som kjenner på det i arbeidslivet. Og hvorfor er det sånn? Hvorfor har vi rigget arbeidslivet sånn? I de tilfellene det er sånn. Og jeg snakket om en annen person som virkelig gikk inn for det her med å hvile, apropos det med å se på det som at jeg har hatt for mye å gjøre, nå skal det bli kjempegodt når jeg skal på ferie, og den ferien den kommer til å løse alt stresset, og livet kommer til å bli mye bedre etter ferien. Hun dro på ferie og prøvde å koble av så godt hun kunne der. Men da hun kom hjem, så kjente hun bare på at hun er jo minst like sliten som før ferien. For i det minste før ferien så hadde hun ferien å se frem til. Men nå hadde hun ikke ferien å se frem til lenger. Og det var litt sånn som hun sa til meg, at jeg grua meg nesten hele ferien bare til å komme tilbake på jobb. For ja, hun fikk jo hvile fra den arbeidsmengden og arbeidsoppgavene på jobben, men hun fikk ikke hvile fra den følelsen av at det var noe grunnleggende feil, noe som bare ikke stemte. Den følelsen av å gå tilbake til noe som bare ikke kjennes riktig for deg lenger. Og kanskje er det noe du kan kjenne deg igjen i også. Har du noen gang kommet hjem fra ferie uten å føle deg ordentlig uthvilt? I know I have. Og jeg har kjent på begge. Jeg har kommet hjem fra ferie og kjent at nå skal det bli gøy å gå tilbake på jobb og møte venner og kollegaer og bare trå til. Og så har jeg følt på den andre også, hvor jeg bare kjente, kunne ikke ferien bare vært 2-3 uker lenger? Ferien kunne egentlig ikke bli lang nok. Og det er 2 veldig forskjellige følelser. Eller 2 veldig forskjellige states of mind å være i. Det å bare komme tilbake og bare kjenne deg helt utladet. Og her ligger det noe viktig. For hvile, det hjelper når du er sliten av noe som også gir deg energi og som gir deg mening.
når du egentlig bare trenger litt restitusjon. Men hvile hjelper ikke like godt når det du kommer tilbake til bare fortsetter å tappe deg for energi. Det blir litt sånn som å bare helle vann i en bøtte som bare lekker. For du kan ikke hvile deg ut av et liv som bare tapper deg for all energi. Og hvis du egentlig er utbrent, eller du kjenner du er på vei til å bli utbrent fordi du har stått i stress og slitenhet over lang tid, er det da egentlig sånn at er du egentlig på vei til å bli utbrent, eller er du egentlig utbrent? Eller har du bare vokst fra jobben din? Har du egentlig bare vokst ut av jobben din? Er du sliten av jobben, eller er du sliten av å ikke kjenne på mening? For det er ikke alltid kapasiteten din som er brukt opp. Noen ganger så er det retningen som er feil. Og kanskje det du trenger nå, og det du trenger fremover, ikke er mer hvile, men en ny retning. Og det betyr ikke å bytte jobb nødvendigvis, eller å skifte helt retning. Men en ny retning betyr egentlig bare something's gotta change. Noe må bli annerledes fremover. Og det kan skje der du er. Eller det kan være at du finner noe annet som bare er mer riktig for deg. Det er det du som kjenner på, og du som kjenner best. Og kanskje er det sånn at du har utviklet deg. Kanskje du har vokst fra noe som en gang var riktig for deg, men som ikke er det lenger. At det er noe i deg som har gått videre, men livet rundt deg har stått stille. Og det står fortsatt stille. Så ta gjerne med deg det spørsmålet her inn i uka. Er jeg sliten fordi jeg gjør for mye? Eller fordi det jeg gjør ikke betyr nok for meg lenger? Hva er den egentlige årsaken her? Og hvis du kjenner at det her treffer noe i deg, og du ønsker å få litt mer klarhet i hva er det som egentlig tapper deg, og kanskje for å begynne å bevege deg i en mer riktig retning mot det som gir deg energi, og finne litt ut av hva veien videre er for nettopp deg, så er du hjertelig velkommen til å booke en samtale med meg på meningsfulljobb.no. Du gjør det gjennom meningsfulljobb.no. Del gjerne denne episoden her med noen du bryr deg om, og som tenker kan ha nytte av å høre den episoden her. Tusen takk for at du lytter til Jobb med mening. Jeg setter utrolig stor pris på deg som lytter. Så ses vi og høres i neste episode.